Det kan være artig å bli kjent med nye folk på nettet. Har man snakket i lag i flere timer, så kjennes det litt som at man kjenner hverandre veldig godt. Men av og til kan det vise seg at den du snakker med er noen helt andre enn du tror. Det opplevde 14 år gamle Daniel, og i dag skal jeg fortelle hans historie. Jeg heter Lydia, og er programleder i NRK Unormal. I denne serien skal jeg fortelle ekte historier om overgrep. For eksempel, hvordan er det å få spredt et nakenbilde ut på internett? Og hvordan er det å bli lurt trill rundt av noen du chatter med? Det kan være vanskelig for noen å høre disse historiene, men jeg synes det er viktig å fortelle dem. Dette er historiene om det som ikke skulle skje, og det som skjedde etterpå. Daniel har akkurat fylt 14 år og har en vanskelig ungdomstid. Han har få venner og opplever mobbing på skolen. Han bruker derfor mye tid bak PC-en sin for å komme seg litt unna omverdenen og være sosial på nett i stedet. En dag begynner han å snakke med Maria, en jente som er litt eldre og som virker veldig forståelsesfull og grei. Det er lett å snakke med Maria. Daniel forteller henne om mobbinga han opplever. Hun gir han masse komplimenter og får han til å føle seg bra. Daniel tenker at han endelig har fått seg en venn. Kanskje til og med en kjæreste. De snakker i lag i mange timer. Men så spør plutselig Maria om de skal ha nettsex. Daniel synes at det er litt flaut, men også litt spennende. Maria deler bilder med han, og han deler bilder tilbake. De snakker om sex og onanerer i lag. Daniel har på kamera på PC-en sin, men Maria sier at kameraet på hennes PC er ødelagt. Men han kan høre stemmen hennes, og den høres ut som en jentestemme. Det Daniel ikke vet, er at Maria er en 40 år gammel mann som heter Thor. Og Thor bruker bilder han har funnet på nettet for å late som at han er en ung jente, for å lure Daniel til å kle av seg foran kamera. Thor gjør opptak av skjermen når Daniel kler av seg og onanerer. Han tar også mange screenshots, for de skal han bruke senere. Daniel tror at han endelig har fått seg en ekte venn, en han kan dele følelsene med og prate åpent og ærlig med. Derfor kommer det jo som et ekstra stort sjokk når han får vite sannheten. Mora har oppdaget chatloggene og har gått til politiet. Og politiet har oppdaget at Maria er 40 år gamle Thor. Og det skal bare bli verre. Når politiet undersøker litt nærmere, finner de ut at Thor har delt nakenbilder av Daniel videre til tenåringsjenta for å late som at han er en tenåringsgutt selv, og dermed fått jentene til å sende nakenbilder av seg igjen til han. Politiet finner ut at Thor har lurt mange, både gutter og jenter, ved å late som at han er yngre enn han egentlig er. Han har lokket unger til å kle av seg og onanere foran kamera, og han har tusenvis av screenshots. Daniel føler at livet bare raser sammen. Han skammer seg og føler seg dum fordi han stoler på Maria. Han sliter med å konsentrere seg på skolen og er livredd for at andre skal finne ut hva som har skjedd. Han sliter rett og slett med å stole på andre folk og isolere seg helt. En psykolog som han snakket med gir han diagnosen PTSD, som er en stressreaksjon man kan få etter å ha opplevd noe alvorlig. Dette, jeg blir egentlig litt kvalm, fordi Daniel tror at han har fått seg en ny venn. Fått seg en som han kan være åpen med, og ja, som faktisk kan han prate med.
så viser det seg at det er en dude på 40 år som utnytter han på det groveste. Daniel skammer seg, men det er jo ikke han som har gjort noe feil her. Det er Thor som er utspekulert. Han finner bilder av jenta og later som at han er den personen. Det verste er at han utnytter Daniel i en sårbar situasjon. Daniel sier at han har det fælt på skolen og blir mobba. Alt han hadde trengt da, er en god venn. Men så blir han lurt i stedet. Og så bruker Thor bildene videre for å fortsette å lure barn og ungdom. Jeg blir mest av alt skikkelig trist på vegne av alle offrene og håper at både Daniel og alle andre får det bedre. Heldigvis får politiet til slutt vite om det og kan gripe inn. Og når de da banker på døra til Thor, så blir de litt overrasket. Fordi Thor, han er lettet over å bli tatt. Mer om det når vi skal gå inn i rettssaken. Når Daniel møter Thor ansikt til ansikt for første gang, er det i rettssalen. Men han er ikke alene, fordi Thor, han er tiltalt for nettovergrep mot over 300 barn i alderen 10-18 år. Ikke alle ofrene er til stede i salen, men alle har fått fortelle sin historie og fått vite at de har blitt utnyttet av en voksen. Thor er lei seg når han står i rettssalen. Han forteller at han skammer seg, at han angrer, og at han er glad for at han ble stoppet. Han sier at han var ensom og trengte noen å prate med, og at han derfor ble avhengig av å snakke med disse ungene. Han sier også at han har hatt problemer med å godta at han er homofil, og sier at han derfor ville eksperimentere. Han forteller at han har hatt en vanskelig oppvekst med mobbing, og at både familie og venner har snakket negativt rundt det å være homofil. Han måtte derfor holde legningen sin skjult og har hatt ganske mye problemer rundt det. Etter at saken kom fram, så har han fortalt familien sin at han er homofil og føler en enorm lettelse. Han sier at han ikke forsto hvor alvorlig det han gjorde var. Først når han er i retten, så ser han at det kan ha enorme konsekvenser. Det er mange ofre. De er veldig unge. De har blitt lurt eller presset til å gjøre seksuelle ting med seg selv foran kamera, og de har blitt tatt bilder av. I tillegg har Thor delt bildene videre for å lure enda flere barn. I retten kommer det fram hvordan han har trent seg opp til å skrive som en ungdom. Han har gjort det veldig vanskelig for ungene å skjønne at det er en voksen mann de snakker med. Overgrepene har fått alvorlige konsekvenser for både Daniel og de andre offrene. I retten forklarer en psykolog at et overgrep via nett kan oppleves like ille som et fysisk overgrep. Av og til også enda verre. Mange barn og ungdommer føler at de har deler av ansvaret for det som skjedde. Fordi de var med på samtalen og fordi de var med på å bygge en relasjon med overgriperen. Selv om de ikke visste at det var en overgriper. Når de da får vite at de har blitt lurt, kan det skape dårlig selvbilde. Det kan lede til depresjon og føre til at man ikke stoler på andre. Mange vil også være redde for at nakenbilder av dem skal bli spredd videre uten at de har kontroll. Alt dette gir grunn til en strengere straff. Men det som er positivt er at Thor tilstår. Han har også sagt unnskyld til alle ofrene, noe som kan være en bitteliten hjelp når de skal prøve å gå videre i livet. Det er skremmende å tenke på hvor lett det er for Thor å bare lure så mange, uten at noen oppdager det. En ting man bør være obs på er hvor man deler informasjon om for eksempel Snap-navnet sitt. Hvis du legger Snap-navnet ditt i bioen på Insta, så vil den jo være synlig for absolutt alle, også hvis du har privat konto. Hvis du er i prat med noen du ikke helt vet hvem er, vær litt på vakt. Spesielt hvis samtalen plutselig begynner å snu seg inn på å handle om sex. Det er fælt å høre at Thor ikke følte at han kunne bli godtatt som homofil i oppveksten. Men det er ikke noe unnskyldning å bruke sin egen fucka barndom på å fucke opp andre sin barndom. Det er bare ikke greit.
Denne saken er et tydelig eksempel på hvor viktig det er at overgriperen blir tatt. Han kunne bare holdt på i evigheter videre. Hvem vet hvor lenge han hadde holdt på? Han sier til og med selv at han er glad for han blir tatt. Denne saken er feil, men den er ikke unik. Nettovergrep er et samfunnsproblem som bare blir større og større, og som vi alle må være obs på. De fleste av offrene her visste ikke at de var blitt lurt før mora til Daniel anmeldte, og politiet sjekket opp kontoen og fant ut at det ikke var Maria som sto bak.